Då de nærmer seg Jerusalem, fortalte Jesus at han snart skulle lide, dø og bli levende igjen på den tredje dagen. Palmesøndag rei Jesus på et esel fra Oljeberget og inn i Jerusalem. Mange trodde at Jesus var Messiaskongen, og de la kappene sine på vegen, vifta med palmegreiner og ropa: «Hosianna, Davids son! Velsignar han som kjem i Herrens namn! Hosianna i det høgste!» Måndag, tysdag og onsdag talte og underviste Jesus om Guds rike i ord og handling. Men ikke alle trodde at Jesus var Messias, Guds son. Ypperste presten Kaifa sa: «Det er bedre at en mann dør for folket, enn at hele folket går til grunne.» Og de avtalet med Judas Iskariot hvorleis de skulle ta Jesus til fange. Og Judas sveik Jesus for 30 sølvpenger. Skjær torsdag feirer Jesus påskemåltidet i lag med læresveinene. Plutselig tok Jesus til å vaske føtene deira og sa: «Den som vil være stor i Guds rike må være alles tjener.» Og mens de åt, fortalte Jesus at alle skulle rømme fra han. En av dem skulle svike han. En annen skulle fornekte han. Peter tok til ordet og sa: «Om alle andre fornekter deg, skal jeg ikke gjøre det, selv om jeg må dø med deg.» Jesus delte brød med læresveinene og sa: «Ta imot, dette er min kropp som ble gitt for dykk. Ete til minne om meg.» Så delte Jesus et beger vin med deg og sa: «Drikk alle. Dette er mitt blod som blir gitt slik at syndene dykker kan bli tilgjevne.» Etter å ha bedt i Getsemanehagen kom Judas Iskariot og forrådte Jesus. Jesus ble arrestert av soldater og ført vekk. Læresveinene ble redde og rømde bort. Peter fulgte med på avstand, men fornekta Jesus før hanen gol. Tidlig neste morgen ble Jesus ført fram for landshøvdingen Pontius Pilatus. Folkemengda krevde at Jesus måtte dø. «Krossfest han!» ropa de. Men Pilatus fant inga skuld hos Jesus. Men han ville ikke bli upopulær, og etter å ha piska Jesus, dømte han Jesus til å dø på krossen. Jesus ble hengt på et kors på Golgata, hovedskallestaden, midt mellom to røvere. Jesus tok på seg alle mennesker si synd og skuld. Og på skiltet over hovedet hans sto det: «Inri, Jesus fra Nazaret, jødenes konge.» Selv om Jesus ble pint og plaga, ba Jesus til Gud: «Far, tilgi deg, de vet ikke hva de gjør. Ta imot min ande.» Så døde Jesus på korset for oss. Jesus ble lagt i ei grav, i ei håle i fjellet, med en stor stein føre. Soldater vakta grava så ingen skulle stjele kroppen. Og Jesus kvilte i grava lørdag påskeaften. Før morgonen rann, første dagen i veka, kom Maria og Maria Magdalena til grava. En engel hadde kommet, rullet steinen til side. Soldaterne hadde rømt, og engelen sa: «Vær ikke redde! Jesus er ikke her. Grava er tom. Han er stått opp slik som han sa.
skund dykk av stad og fortell Peter og de andre at Jesus vil møte deg. Maria og Maria løp av stad og fortalte læresveinene alt de hadde sett og hørt. Om kvelden var alle samlet. Jesus kom, sto midt iblant deg og sa: «Fred være med dykk!» Og han viste seg for deg mange ganger og ba deg om å fortelle hele verden at Jesus har død for alle mennesker og sto opp igjen fra de døde tredje dagen. For så høyt har Gud elsket verden, at han gav sin son den enbårne, for at hver den som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv.»